Jeg føler at jeg går rundt I en annen verden, vekk fra mitt eget liv og et helt, helt annet sted på en helt, helt annen tid. Det litt som å drømme, men det virkelig. Det veldig flott stemning. Litt sånn andektighet og respekt. Og den tror jeg, den påvirker alle som kommer inn. Når jeg kommer inn I et museum, så føler jeg meg veldig ydmyk, og jeg blir utrolig fascinert av andre mennesker som har levd før meg, og andre kulturer. Folk senker liksom tempoet. Folk går rundt og nyter utstillingene I sitt eget tempo. Du får en litt sånn, du får litt, kanskje en litt sånn respekt for historien. Setter du deg selv inn I en sammenheng, da. En større sammenheng. Og det mest fascinerende at du kjenner det liksom på deg selv, at du en del av historien, og du veldig liten I forhold til den. Men det noe veldig magisk.